Ja, nu får vi en biltur till Gasadals. Vi älskar köra bilen. Lokka vespa på vi. Hetta köra bil, det ger virkelig en mening i livet. Bileren, han heldur gång til samfunnet. Skapar et øyligt virksomhet. Bæði til de som selja, og de som omvelar bilar, og ikke minst landsfærsfrøyngen, og de som skulle krevja pengarna inn. Ikke minst laknaner, som skulle skifta agrar av falskje. Bilen er god for samfunnsbudskapet ditt. Kjøp en bil. Vi kunne råpa et lengt liv for bilen. Bra! Bra!